som tror at Norge rundt i all enkelhet har tatt turen til et ostelager i Sør-Frankrike, må tro om igjen. Vi har nemlig ikke. Av dette lages det 7,1 millioner griser, 892 kilometer med pølse, 3,4 millioner grønne juletrær og 4,9 millioner rosa hjerter. Hvis du skjønner hva jeg mener, blunk to ganger. I dette Norge Rundt-programmet skal du få mye marsipan. Faktisk skal du få tonnevis med marsipan. Fra nå og frem til jul er det høysesong for marsipan i alle størrelser, former og farger. Når marsipanelskere vender seg mot sitt mekka, så er det hit til Nidar i Trondheim de snur seg. For her lager de nemlig 95% av all marsipan i Norge. Dette er som et paradis, det må jeg innrømme. Jeg skal fortelle deg en ting. Det er faktisk noen som hevder at det finnes paradis uten marsipan. Det er så mange griser, juletrær og hjerter og stjerner som trykkes ut i marsipan her på Nidar i løpet av en hektisk følelsesong. At de må le inn 100 personer ekstra i tillegg til de 380 de har fra før. Bare for at du og jeg skal få litt julesnavel i skåla våre. Sånne små marsipanpølser som det her, produseres det 892 kilometer av nå før jul. Det er like langt det som fra Bergen til Trondheim, via Oslo langs landeveien. Har du noen gang spekulert på hvordan de lager en sånn hel gris? Du får følge med lel. For de tar to halve griser, monterer sammen, og hvis den ikke ligner grisen, så går den opp igjen, så prøver vi på nytt. Alle sammen skal være fin til jul. Vi skal forlate småmarsipan for en liten stund. Vi har forlatt avdelingen for smågriser. Denne grisen her er faktisk en hel kilo. 7000 sånne kilosgriser håndlager dem ved Nidar hvert eneste år. Du tar fagbrevet i marsipan, du. Ja. Hvorfor det? Jo, fordi jeg synes at marsipan er veldig godt. Jeg synes det er så tøft. Ja, det er det. Synes du det er tøft selv? Ja, ja. Det er jo veldig fint. Liksom, når du ser det ferdige produktet, tenkte jeg, oi, det her er det jeg laget. Men hvordan kom du på det, å gå liksom den veien mot marsipan? Mot marsipan? Nei, marsipan er veldig godt. Jeg elsker marsipan. Jeg synes det er så tøft. Tenkte jeg å få et fagbrev i marsipan. Nå har vi fulgt dagens marsipan. Inn her driver de faktisk å forske på framtidens godteri. Hva jeg og du skal belønne gavene våre med i tida fremover. Men nå er jeg helt stille, for det er hemmelig. Sorry. Du ser jo hvor jeg er med. Her står vakta i døra. Hvorfor er det så hemmelig? Fordi vi vil ikke at våre konkurrenter skal se hva vi holder på med. Du er sikker på at du ikke vil vise meg noe hemmelighet? Eller? Sorry. Han er så hemmelighetsfull. Hva gir egentlig marsipan? Marsipan er en søtsak som dukket opp for kanskje 1000 år siden. En blanding av sukker og mandler. Finknuste mandler. Det er faktisk noen som mener at marsipan er sunt. Og engelskmingeren, de selger faktisk på helsekosten. Ja, det gjør de. I England så må du på helsekostforretning for å kjøpe marsipan igjen. Der hører dere. Så en kilosgris på fastende hjerte er kanskje ikke så dumt. Så nå må vi da ta en avstøpning. Av Sørensen. Fint for etterslekta det. Aha. På flygelet. Samme hatt flygelet. Du spekler sikkert fælt noe på hva det der var for noe. Du får vink litt, for det skal nemlig være en overraskelse. Det kan se ut som at jeg sitter på glattcelle nå, men dette er faktisk blindtestrommet til Nidar. Her tester de hvor mye smaken er avhengig av lyd og lys. For det er nemlig det. Her går luka opp med jevne mellomrom. Så kommer snavlet inn. Du er ansvarlig for framtidens marsipanfigurer. Hvordan de skal se ut. Ja. Hva legger du vekt på da? Da legger vi vekt på å videreføre den tradisjonen julemarsipan er for veldig mange nordmenn. Hvilken tradisjon er det? Det er denne blant annet tradisjonen med å videreføre dette med marsipangris. Og så har vi jo hjerter og juletrær og andre figurer som er viktige for folk i jula. Hva skjer om du tar ut noen av disse produktene? Hvis du for eksempel tar bort julegrisen, så tror jeg det er mange skuffede barn som ikke får marsipangris i julestempa. For juling du også da? Ja. Ja, og så er det ikke særlig populært heller hvis de ikke får marsipangris hvis de finner mandelen i grøten.
Nei. Jeg har et lite forslag til deg, du som er ansvarlig for sånt. Ja. Kanskje noe til påskemarsipan, vi skal jo begynne å tenke på det nå. Jaha. Hva med en byste av Sørensen? Kanskje ikke. Ah. Ikke? Nei, tror ikke det. Skjer du likheten mellom Sørensen og en påskekylling? Ikke helt. Hva synes det skjer ut som du er? Noe i nærheten av en ku, kanskje? Affe. Mm. Den som får mandelen i grøten, og som ikke får en sånn marsipangris i første premie, blir nok skuffet. Hvis den ikke får en hel byste av seg selv, da.